Hei alle sammen, dette er Gamer for Fun, og velkommen tilbake til del 2 av min Captain Sabertooth Let's Play på norsk til PC. Dette er spillet basert på filmen fra 2003, og i forrige episode så fikk vi da gjort tutorial-levelen og kom til Abrahavn, hvor det første delen av oppdraget vårt er. Det vi skal gjøre i denne episoden her er å gå opp til Captain Sabertooth sin borg, for å fortsette da historien. Da ser vi at vi har tatt alle kjørerne her fortsatt fra sist. Så jeg bare går bort til taubanevognen, og så tar turen opp til Kaptein Sabeltanns borg. Her er det da 8 gullmynter vi kan finne. Så dette er da på toppen av fjellet. Her må jeg være forsiktig. Jeg har ikke noe lyst til å få den steinen i hodet. Nok en gullmynt til kaptein Sabeltanns skattekammer! Dette er da toppen av fjellet, og her ser vi da Abrahavnen nedenfor oss. Tidligere vil jeg se kaptein Sabeltann til borg bak her. Så dette er da grunnen til vi kjøpte lampa fra salgsmannen, slik at vi kan komme oss igjennom steder som er mørke. Kommer også mest sannsynlig til å trenge denne lampa litt senere i spillet også. Også viktig å passe på at vi ikke får disse kampesteinene i hodet. Og så kan vi gå bort til denne hauken her, eller gribben. Og da fly på den ned til nedsiden her. Her finner vi et eple. Og hopp over her. Et dødningshode. Jeg skal ikke røre eggene dine, ful. Her er det en nøkkel som vi kommer til å trenge litt senere på denne banen her. Så venter vi bare på at gribben kommer tilbake. Nå som vi har 4 sekker med gull, skal vi gå tilbake til kjøpmannen igjen og se om vi kan betale for resten av det han har å selge oss. Da tar vi bare og går ned igjen, før vi tar og fortsetter. Jeg vil rette stor takk til alle sammen som har blitt nye abonnenter på kanalen min og sett på forrige video. Jeg hadde ikke regnet med at den kom til å bli så populær, så tusen takk for det. Det setter jeg veldig stor pris på. Så håper jeg at hvis dere er nye, fortsetter å abonnere på kanalen min, slik at dere får med de neste videoene i denne Let's Playen. Da er vi borte til taubanen igjen. Du ser vi har tatt og samlet 22 av 23 gullmynter på denne biten her. Så jeg er litt usikker på hvor den siste gullmynten er, men det får så være. Da går vi bort til kjøpmannen her igjen. Og ser om vi kan få råd til spanen nå. Det fikk vi. Så da har vi kjøpt alt det vi kan kjøpe fra basaren i dette spillet her. Så da er det egentlig bare å gå opp igjen til toppen av kaptein Sabeltanns sin borg, og gå og se om vi kan komme oss inn i selve borgen. Så her ser vi at 6 av 8 mynter er allerede samlet. Da går vi igjen inn i denne mørke hulen her. Så hvis vi da ikke hadde hatt lampa, så hadde nok mest sannsynlig Pink ikke turt å gå inn i hulen og sagt at vi hadde trengt en lyskilde for å komme oss videre. Så da hopper vi over gapet her. Enda et gap til. Så på vei bortover her så har vi også et par tenner vi kan ta og ødelegge. Og her er en kjørerøver som vi kan ta og duellere med. To gullmynter til, så da burde vi ha klart alle gullmyntene på dette nivået her. Så da ser vi en dør med et nøkkelhull. Der kan vi ta og bruke den nøkkelen vi fikk i sted, og komme oss inn i borgen til kaptein Sabeltann. Så da ser vi at på denne levelen her, så skal vi da finne 20 gullmynter.
vil ha gull! Ta i og dra! Kaptein Sabeltann har da tydeligvis lyst på gull. Så for å komme oss videre inn I borgen her, så må vi dra I de spakene her, for å åpne opp dørene. Ingen stopper verdens yngste sjørøver! Her har vi da enda en pirat som vi kan ta og slåss med, og et par tønner som vi kan ta og ødelegge med tresverdet vårt. Så når vi har gjort det her, så kan vi klatre opp stigen her, og komme oss til toppen av de plattformene her. Så jeg har jo sagt det en del ganger, og kommer mest sannsynlig ikke til å si det så mange ganger igjen. Det jo en del plattforming her, så vi kan jo sammenligne det både med Super Mario 64, Zelda og Harry Potter-spillet som vi også spiller på kanalen min. Nå blir kapteinen stolt av meg! Jeg skal nok snart få slått kloa I guldskatten din, grusomme Gabriel! Mens vi inne I borgen til Sabeltann, så kan vi da høre han snakke til seg selv. Blant annet om at han både vil ha gull, og at han vil snart få kloa I grusomme Gabriels skatt. Så da går vi over til andre siden her, og drar I den andre spaken. Og noen kjører vi kan ta og duellere med. Her har vi da en stor steinblokk som vi kan ta og bytte inn, for da avslører et hemmelig rom bak her. Her har vi da en gullmynt inn i en av disse tønnene, og også en skattkiste som vi kan ta og finne enda mer gull fra. Så det sånn, egentlig så tar vi og stjeler fra Sabeltann selv, når vi der og finner gullet inni borgen hans. Langemann, gjør klar skuta! Vi seiler I natt! Så da kommer vi oss I toppen av taket her. Der vi enda en tønne uten noe oppi. Og også lysekroner så kan da hoppe over. Skulle likt å se Pysa gå på denne lyskrona. Da hadde den nok rast I bakken. En liten fat joke der av Pinky, mot da Pelle og Pysa. Din raffinere blir ikke bare en ekte sjørøver, men jeg blir en av kaptein Sabeltanns utvalgte menn. Så da går vi bare og hopper over disse lynskronene her igjen, og går ned, og kommer oss ned fra taket her. Og hopp! Da når vi har tatt de to rommene her på siden, så kan vi ta og gå inn hovedrommet som rett foran oss. Jeg vil ha gull! Her vi nok en sånn saved dødningsskalle, så den tar vi og aktiverer. Og åpner også opp den spaken her. De rustningene ser farlig ut! Skulle nesten tro at kapten Sabeltann ikke ønsket besøk. Det kan godt stemme det, Pinky, at Sabeltann ikke ønsker besøk, så derfor har vi nemlig disse rustningene som I livet da, eller som bruker spydet sitt. Her ser det ut som vi har et møterom eller spisestua I borgen. Fordi vi også har et par tønner her som vi kan ta og ødelegge med sverdet vårt. Så da tar vi og går inn på rommet på siden her først, for å se om det noe mer vi kan finne og samle på. En mynt opp I den tønna her. Nå blir gullmyntet opp den Sabeltanns skattekammer. Jeg skal snart få slått noe I guldskatten din, grusomme Gabriel. Sånn grafikkmessig så egentlig spillet ganske enkelt, men jeg synes også det passer til Kaptein Sabeltanns I verden da, som litt sånn cartoony og enkel I utgangspunktet. Her vi da enda en nøkkel, så får vi se om vi kan finne ut hva den passer til litt senere.
Så vi må bare finne ut hvor denne plattformen kommer opp hen. Den var da på siden her. Så bare vente på at den kommer opp til oss igjen. Der kom den. Da når vi har gjort dette på siden her, så er det vel bare å gå inn hoveddøra her borte. Da ser vi faktisk at den faktisk trengte en nøkkel. Så var det godt vi gikk inn i rommet her da, for å plukke opp nøkkelen. Her er vi en slags liten miniboss. Eller miniboss og miniboss, det er vel faktisk en av hovedbossene i spillet. Veldig lett å slå den, det er bare da å gå på baksiden av den og slå den på en måte litt på stumpen, for å si det sånn. Så her har vi Kaptein Sabeltann sitt kontor. Det er ikke så mye å se her bortsett fra en gullmynt og da enda en del av kartet. Nå blir kapteinen stolt av deg! Så her får vi da enda en cutscene fra filmen. Hev anker og sett fulle seil! Den sorte dame skal ut på tokt! Apeøya! Så da når vi fikk enda et bit til kartet, så har vi da mulighet til å komme oss lenger inn i spillet. Så neste steg blir da Apeøya. Men før det så møter vi et skip som vi må ta og beseire igjen. Så her er en lille minispillet hvor vi bare må ta og bruke kanon og musa til å skyte på motstanderen sin kanon for å beseire dem. Da har vi kommet til Apeøya. Dette er da neste del av Let's Playen min. Men før vi tar og sier oss ferdig med denne episoden her, så skal vi bare ta og gå bittelitt rundt på begynnelsen av øya her for å samle et par småting. Her er vi da Kaptein Sabeltann, Belle eller Pysa og Langemann, som står her på stranden og venter på at Pinky skal gjøre grovjobben for dem. Jeg tror jeg vet hvor skatten er. 1, 2, 3, 5, 9, 12, 13, 15, 8. Så her snakker vi da med Pelle eller Pysa, som vanlig ikke kan telle så veldig godt. Det at vi kjøpte spaden sist kommer godt med nå, og på denne banen her så må vi nemlig bruke spaden ganske mye for å grave opp forskjellige skatter. Her fant vi vel ikke så mye bortsett fra et par mynter. Så det får være det. Det er viktig hvordan du flytter beina når du skal fekte, Pinky. En sjørøver ut av balanse er en slagen mann. Dette er da originalstemmen fortsatt til Langemann, som man er kjent med fra de første filmene og de første showene i Kristiansand Dyrepark. Da tar vi og lagrer her ved denne døgnskallen, og så har jeg vært gamer for fun. Jeg har spilt del 2 av Kaptein Sabeltann-spillet til PC på norsk. Hvis dere har likt denne videoen, ta gjerne og klikk på like-knappen. Abonner også på kanalen hvis du er ny. Jeg er på sosiale mediekanaler som Facebook, Twitter og Twitch. Ta gjerne og følg meg der også hvis dere ikke har gjort det fra før, for bakom scener, info og andre oppdateringer. Så ses vi i neste episode.